Han kjem inn over Svinesund med trailer nesten tom, og han kjenner at den skulle ha hatt den blund. Siste stoppen var i Hamburg mens den lasta om, og en kaffekopp den kryssa Øresund. Han tar sjansen på at UP har avspasert i kveld. Han må opp til Bodø før det er for sent. Gjennom Østfold bruk en gasspedal, som er det liv det gjelder. Det han kjører mot er noe som ikke kan vente. Han kjører E6, den strakeste veien. Kanskje ligger det noen i armene hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. På ei langstrekt langs med Mjøsa gi en kollega et signal, så han slakker av når han vet hvor radaren står. Gjennom Drivdalen er det veiarbeid, så veien er litt for smal. Han er nesten ut i elva, men det går. På ei veikro nord om Stjørdalen, med hår som begynner grån, sett en som skal til skibåten som en misær. Det er trivelig å prate litt, men til Bodø mån, selv om Jesus kjem og dommedag er nær. Han kjører E6, den strakeste veien. Kanskje ligger det noen i armene hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. Det er kuling over Saltfjellet, men den legger seg for en stund, så de slipper å kjøre kolonne gjennom snø. Kanskje var det emissæren som fikk ei hjelpandes hånd. Når de kjem til Fauske, venker dem adjø. Siste biten inn til Bodø må gi litt ekstra gass, og nå merker natten plutselig er ping. At med sentralsykehus finner han parkeringsplass, og går mot fødestua der han vet hun ligger. Han kjører E6, den strakeste veien. Kanskje ligger det noen i armene hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. Vel, folkens, jeg kommer fra Karmøyene, og jeg er trailersjåfør.
Og det er 3 ting som jeg er opptatt av. Det er trailere, det er countrymusikk, og det er kvinnfolk. Jeg har forresten vært forlovet en 17-18 ganger. Men jeg skal si dere en ting. Det er ingen av de som hadde nått mor mi opp til knedene. Jeg var en kjekk kar. Jeg spurte, og jeg kunne spøke. Jeg var populær, men nå sitter jeg her forlatt. For alle kvinneprosjektet gikk inn i hardrøken. Det er ikke fritt at jeg føler meg litt bedratt. Jeg prøver å finne ei kvinne som ligner på mor mi. Hun trines med gulvvask og bakte et nydelig brød. Og askebegrene fylles i huset jeg bor i. Og oppvasken stiger, for nå er mora mi død. Hvor er de små, fagre Guds ord fra landet? De som smiler så kjekt når de ber om kollekt, og de lokker med kaker og kaffe på kanne. De små, fagre Guds ord fra landet. De rødner av flørt og går alltid i skjørt, og det er så du får lyst til å gå på vannet. Vel, i sommer så var jeg på vei nedover Gudbrandsdalen med et lass med aluminiumsprofiler. I den anledning så stakk jeg innom Titanofestival. Og i tillegg til den flotte musikken så fant jeg en jente som heter Evy. Og hun hadde et bakhjulsoppheng, folkens, som en Scandia Vabis. Og jeg drømte meg inn under panseret hennes. Hvor er de små, fagre Guds ord fra landet? De som smiler så kjekt når de ber om kollekt, og de lokker med kaker og kaffe på kanne. De små, fagre Guds ord fra landet. De rødner flørt og går alltid i skjørt, og det er så du får lyst til å gå på vannet. Små, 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 fagre Guds ord